Ok, så kom ut en ny oppdatering her på Zoon. Vi oppdatert til 1.9. Det er veldig stille at vi allerede har klart det. Så da gjelder det for meg å si hjertelig velkommen tilbake til Spinkna, mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, er tilbake med Zoon, hvis du ikke har fått med det, eller hvis du ikke ser på scenen her. Men hvis du ikke gjør det, så anbefaler jeg på sterkeste at du gjør det, for her kan være en ganske spennende sesong som du kanskje kan være at du ønsker å få med. Så yes, serveren er oppdatert til 1.9, så vi har det der skjoldet her. Vi har at vi må vente litt randre før vi kan gjøre ditt og datten. Jeg vet ikke helt om det her, men ok, kan vi slå med det her egentlig? Det kan vi. Ok, så vi må vente på det der da. Det må vi gjøre. Og vi må vente på, ok, vi må vente på det bytte faktisk. Vi må vente på det bytte. Det orker ikke jeg å vente på, vet du. Det orker ikke jeg å vente på, så da tar vi bare... Kanskje det blir sånn her da. Ok, det blir sånn, ja. Ok. Da tar jeg bare til at du bare slår den av. For jeg orker ikke å vente på at jeg må bytte våpen og sånn. Nei, det var titt, ass. At jeg må vente på det. Nei, men uansett, vi skal gjøre en del spennende ting i dag. Mitch Captain er på. Vi skal fortsette i alle fall litt på farmen borti der, som dere ser borti der. Så yes, det er egentlig hovedsakelig det vi skal begynne å gjøre nå. Jeg tenker at, skal vi se, hvorfor tror jeg at OA-koden her, det var ikke meningen. Jeg skal i alle fall begynne med å høgne litt trær, for det, altså budd er noe vi trenger. For som det ikke skjer, så har jeg en line-up åpnet her. Nå kommer begge dem her, vet du. Da tror jeg nok jeg springer. Jeg tror ikke jeg orker å holde på å tulle med dem lenger. Det orker ikke jeg. Men vi har i hvert fall line-up opp sånn at det er... Skal vi se nå. Sånn. Og de line-up opp med at det går liksom litt nedover her. Men jeg vil gjerne at de skal gå litt nedover her, så jeg tror vi skal få skift av det. Ellers så tror jeg at det her skal komme til å funke. Vi bare setter opp noe... Fensterpakka. Nei, men jeg slapp sikkert å forandre på det litt i fremtiden også. Men i alle fall nå så er jeg bare gira på å sette opp en farm som kommer til å funke. Oi, shit, å steke. Get away from me, you ain't taking me, you guys. You ain't got taking me, you're a fool. Don't take me, just stay away. Vær så still, ikke ta meg. Vær så still, please. Før jeg matter. Ja, ok, da møter jeg meg. Ok, hver jente. Oi, shit, nå springer vi. Åh, mamma. Jesus, ikke ta meg. Glem det. Det der går ikke, kompis. Skal skjønne. Hogg ned treet her, du. Kom igjen, skytte deg, skytte deg. Du er så nærme, du er så nærme. Åh, spring ut her, ta den der. Åh, du er så nærme. Skal skjønne, har jeg på lyden egentlig? Skal skjønne, åh, vet du, jeg må ha på lyden, vel da. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Ok, nå er du her. Skal skjønne, opp. Nei, ok. Åh, shit, nå er nærme. Du er nærme, du er nærme. Du er alt for nærme. Skal skjønne nå. Videoen, hva heter det? Audio, music and sound. Her er det, ok. Da måtte det her som... Ok, skal vi se. Så Mathias ønsker at vi skal søve. Da gjør jeg det. Skal vi se. Legger meg nå. Så da gjør vi det. Hvis han ønsker at vi skal legge oss. Så da skal jeg bare spurt... Vet du, jeg må ta en trær først. Jeg må ta en trær der. Kom igjen. Skynd deg. Åh, damn. Nei, vet du. Kom, ok. Vi hadde ikke mer burde. Oi, shit. Der er han her, han. Ikke ta meg. Herregud. Oi, der. Oi, se her. De har fått ny animasjon. Oi, der, ok, nå begynner jeg å fight dem. Se her, de begynner å strekke bua si, og du ser pilene mye bedre. De er mye mer highlight da. Ser du? Så det var litt tøft da. De har skyttet seg selv og to hverandre. Så, ok, nei, men det er greit den. De fikk også noen piler her også. De er veldig lys da. De er veldig lys. De er ikke liksom blenda inn, for å si sånn. De er ikke sånn diskre inn. Men ok, skal vi se her nå. Vi skal komme oss tilbake, og så skal vi legge oss og søve. Vi skal ha det. Ny lyd på, ok, det er nye lyd alle på her. Aha, og du kan se kroppen mens du legger deg. Hohoho, damn. Men yes, det er faktisk ganske stille. Det er ganske stille. Jeg ser at her at Minecraft begynner å ta skikkelig form. På all slags mulige måter. Så det synes jeg er egentlig ganske kult. Jeg synes det. Er det noe andre... Nei, ok. Det er de samme gamle lydene på... Ok, ja, det er de samme gamle lydene. På den fleste tingene. Men her var i hvert fall en ny lyd på, så det var litt, det var litt Siri. Høres mye mer ut som at du åpner en dør også. Jeg mener, en gate. Ikke en dør. Men yes, vi skal fortsette på å hugge ned litt trær. Jeg vet ikke hvor masse trær vi må egentlig hugge ned heller. Men jeg tror i hvert fall, hvis vi bare hugger ned... Hvis vi hugger ned til hit nå, så tror jeg nok det skal være en god lengde på det. Det kan være at våres øks blir ødelagt over. Det blir litt spennende å se. Men jeg vil gjerne ikke at han der skal ta og ødelegge det her. Men han skjer meg sikkert over til det som er sted. Ok, kan, ok, han, ok, nei, det er kommet tilbake, ok. Skal jeg se da, skal prøve å utfordre. Du klar? Hva?
Ok, wow. Ok, det gikk ikke. Men en ting som var nytt skjer i alle fall, det var at når jeg slo den. Det var litt tøft egentlig. Men nå må jeg ta så rebuildet her igjen, for nå selvfølgelig så må jo han selvfølgelig uenlegge landskapet mitt, og det liker jeg, det er uenlegget. Sånn der altså, han liker ikke. Ok, nei, men vi prøver på nytt. Vi prøver på nytt, han har laget bare en blokk, det skal være enkelt å få tak i. Trenger for så vidt litt mer dørt å skjøre her også. Men det skal gå veldig, veldig bra, i hvert fall for min del. Sånn der, akkurat perfekto. Tar vi egentlig bare og plasserer tilbake den her, og så skal jeg ta oss og utfordre den der edderkoppen som er borte der. Skal sjekke hva slags nye kule effekter man har tatt på. Ok, det var bare på creepers eller sånn. Men jeg må... Ok, ja ok. Så skjer på kanskje hjertet tar også, altså det er litt spennende. Men dere der, skal vi se da, den der ene tingen der i crossroomen hotbar, det at når jeg slår på ting, så er det hvor kraftig den er. Og når den recharger den opp, så blir den mest kraftig. Når jeg slår ting også, så blir det en ny lyd, men den er det. Yes, så vi skal ta den der, og så skal vi ta og hente litt mer wood. Jeg trenger også spruce wood, noe som det er også sagt. For jeg er egentlig ganske glad i spruce wood. Jeg synes det er en veldig fin farge som blender godt inn, i alle fall sammen med en farm. Så det kommer jeg til å hente etterpå. Skal skje her nå når ødeleggelsen her, der er det, ok, der ble det lagt. Så da må jeg også lage det, og så må jeg også finne fram, spruce wood. For det trenger vi. Men hvor spruce wood er, vet jeg, men jeg vet hvor dark oak wood er. Kanskje, nei, dark oak wood, det blir for mørkt, altså. Det blir dessverre det. Vi trenger spruce wood, da tenker man, vi gjør det. For dark oak wood, det blir for mørkt. Alright, så da tenker jeg det er på tid å ta med hesten sin. Skal vi se, Fjumpen, du må passe deg litt annet nå, for nå skal vi ute på et lite rideventyr etter spruce wood. Så da skal jeg ta oss og ta med det her, og så går vi bare ned veien her, vi. Gjør vi, så skal vi se om vi finner noe spruce wood, og det finner vi på andre siden her. Vi finner et tre, så det er supert. Skal vi se her nå. Oi, ikke, ok, ja. Det var ikke meningen at du skulle ta damage da, men det går bra. Det går veldig bra. Skal vi se her nå. Oi, ja. Jeg føler at det er, liksom, det er så veldig mye nytt i Minecraft 1.9, altså det er mye vanskeligere å dytte hesten nå, skjønner jeg. Det var veldig vanskelig. Og så for at den sprang så mye mer rarere, men det har ikke noe å si. Vi skal i hvert fall ta ned tre her nå, så skal vi vente til vi får noen seeds. Nei, men nå, hva heter det da? Hva heter det? Det heter ikke frø når vi tar, når, i sprut, nei, på tre, det heter så fint som det fantastiske ordet som er rett etter er... Åh, det der var litt igjen, nå fikk jeg noen teppe. Men sapling er det, vet du. Sapling er det, et trespire. Ja, yeah. Så fint som dette på norsk. Så fint, så fint. Jeg tenker at jeg også må ha lag litt lengre videoer, siden dere maser jo i vildensky om bare Noravin, kan ikke du lage litt lengre videoer, kompis? Jeg bare, selvfølgelig kompis, så kan jeg lage lengre videoer. Selvfølgelig kompis, jeg kan gjøre det. For det er jo dere som ser på videoene, som er mine kompiser. Spiller rolle om du er gutt, eller jente, eller dame, eller mann, eller elefant, eller en gapkatt, eller hva det er. Du skal kalle deg selv. Men det er dere som er kompisene mine. Det er det. Det er likevel godt å si kompiser, og likevel godt å ha kompiser. Og det synes jeg er veldig stas og veldig kult. Men, endesatt, veldig fin blokk som jeg skal ta med, som selvfølgelig ikke kan ta med, eller jo, kødda, jeg kan lage et craft table her nå, sånn, selv om det er bare noen sånn 30-40 blokk under her, så kan jeg bruke en spruce wood på å lage noen sticks, og så kan jeg også bruke litt av cobblestone min på å lage en ny pickaxe. Så det, gravel skal også ta med, men nå har jeg i alle fall en liten peiling på hvor det her er. Det ligger liksom rett bak hvor det er plass. Så skal vi se, skal bare ta oss og lyse opp her før det blir alt for mørkt. Skal jeg ta oss og gjøre, så vi ikke slipper å hjelpe å arbeide i natta. For det er ikke så veldig glad. Så kanskje jeg skal be han, Mishkapten, om å legge seg når vi kommer så langt inn i natta. Ok, så jeg har funnet en riktig god del stacks med andesite. Som du kan se her, så er det en stack her, og en stack her, og sju andesite her. Pluss at jeg har en gravel som ligger i inventoryen min nå. Det er også masse mer andesite og litt mer kullsumling her. Alt sammen er rett og slett gravd ut. Jeg skal ta med craft table tilbake, som jeg finner Fjumpen, som selvfølgelig ikke stekker av. Så det er kjempeglad for at den ikke gjorde.
Jeg kan selvfølgelig ta og lage en pickaxe til, men jeg vet ikke så veldig sånn supergira på å mine noe mer nå, når jeg veldig lyst til å gjøre noe produktivt i videoen, ikke bare, rett og slett bare stå og grav andesite i et hele 20 minutter. Nå skal jeg bruke noe, ja, jeg brukte noe 5 minutter på den nesten og grave ut alt det her. Så det går nå stasselig, og det går fint. Skal se om jeg behøver skjemme oss hjem her. For eksempel her også er det også en plateau som vi kan lage noe mer av. Kanskje oppe her har jeg ønsket å lage, eller ønsker jeg å lage min farm. Det får vi se på, det er så mye ting, og det er så mye, masse ting vi kan utforske og gjøre og lage og... Vi kan være kreative på vår egen måte, så det synes jeg er stilig. Skal se om vi klarer hoppe her, eller så går vi bare, wow, eller så går vi bare, vet du, vi prøver, ok? Det der funket overhodet ikke. Det der var helt elendig. Det der var talentløst, Fredrik. Det der var... Nei. Nei. Det der gikk ikke. Nå er det liksom bare sånn, Fredrik. Der, nei, glem det. Legg det. Det der gikk absolutt ikke. Skal vi se da. Sånn. Der skal jeg ta cobblestone. Så må jeg dessverre ta også blokktegn igjen, kompis. Beklager for det. Men når du er en liten, sånn vill liten krabil, så må nok gjøre sånn her. Det var lengre sin løsninga. Der, da er du blokket inn, skal også sette en torch her, så får du i alle fall litt mer lys. Coal, spruce, drrr, gravel, blah, blah, and the site. Ryktes en ny kiste også. 10 stykker, ja, ta, lager en ny kiste. Gjør det her. Sånn, og så bare plasser vi alt sammen inn, ja. Jeg har ikke så veldig med å si på hvor mye vi plasser inn, og hva vi plasser inn, men vi bare plasser alt sammen, ettersett inn. Skal vi se hva jeg ønsker å ha den. Jeg kan ha den sånn her. Dere har sikkert sett noe lignende design før, som jeg har designet på Zoon. Jeg gjorde det faktisk... jeg gjorde det på andre plassen hvor jeg bodde, i byen. Så har jeg sånn design som det her. Men det er for jeg synes det designet her er kulest og egner seg veldig godt for den stilen som jeg bygger. Jeg liker i alle fall siden her veldig godt. Vet du, jeg tror faktisk jeg må ta mer dørt, det der ser bare teit ut. Men, vet du, ikke ta, og så blir jeg svarlig om det nå, Fredrik. Ta, og så blir jeg om hvordan du innreder det her, skulle du si. Sånn, der vi har opp og alt her nå. Jeg tenker egentlig at jeg bare gjør sånn her. Og hvor jeg egentlig bare tar og så gjør sånn. Der, vent da, skal vi se. Gjør sånn. Der. Og der. Så ønsker jeg alle sammen hjertelig velkommen til min fantastiske farm. Som er eid og drevet av Mr. Noravind. Der. Alright. Det her ser ut som kan bli noe haftig. Men du, kompis. Plutselig så er det tre ved, ja. No. Det funker ikke. Det funker nok ikke. Men jeg tror det her skal bli fett. Jeg skal ta også... Skal forstå, kanskje jeg kan ta og lage en sånn liten bue over her. Skal forstå da. Sånn, da må jeg ha den en lenger opp. Jeg kan ta også... Skal forstå, opp, oi. Der, sånn, opp, opp her. Der, vet du. Sånn, sånn. Der, der, og der. Da har vi i alle fall en inngang til våres fantastiske farm. Plutselig trenger 2 torches. Har vi en her? Har vi 2 torches her nå? Vær så snill. Please, someone. Please, come on. Come on. Come on. Kan han oppe her? Sånn. Herlig. Åh, det blir så bra. Det blir så bra. Så fortsetter vi på farmen borti her. Så har vi egentlig fått oss en ganske god start, folkens. Ja, det er så bra. Det er så bra. Tenk at jeg klarer sånn, ja, ta ut litt mer dirt her, ta vekk litt her. Jeg delte litt mer her, sånn, så jeg får litt sånn sentra litt på den bortover her. Så det, jeg har så mye planer om det her, sånn at det blir så tøft. Jeg skjønte å gjøre noe off-cam. Jeg kommer til det. Så da, folkens, må jeg ta og så si tusen hjertelig takk. Oi. Tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Zoon. Jeg håper virkelig at du likte den. Du får gjerne ta og klikke igjen en tommel opp. Du får gjerne ta og kommenter. Ta den og følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du ser det på skjermen akkurat nå, så husk å ta og gjøre det. Oi. Så får du ta og ha en riktig flott dag videre, som snakkes i morgen, med en ny video. Og ikke minst, for den som lurer på, så kommer Zoon på neste lørdag nå.
Ok. Ha det bra.